Altså, jeg tror første nummer av Løvetann kom i 1977. Så husker ikke jeg nå. Jeg tror jeg kom inn med arbeidet med nummer to. Eller nummer tre. Ja. Så det, og det var jo et kjempemorsomt arbeid. Som har betydd mye for meg, da. På hvilken måte da? Nei, da hadde du jo en slags sånn basisgruppe som møttes veldig, som på det meste så møttes vi vel hver torsdag. En fast gjeng. Og jeg husker spesielt da vi hadde kontor der på St. Olavs plass. Så var det liksom å kjøpe kebab der oppe rundt hjørnet. Og ta med og spise kebab på møte, altså før møte, og så hadde vi møter. Og det var veldig sånne arbeidsomme møter med... vi skrev jo referat vi fra hvert møte. Det finnes jo da en ringperm på Skeivt arkiv. Jeg tror det havnet der nå. I hvert fall var det meningen. Og da var det alt fra liksom morsomheter til diskusjoner til... altså det følger på en måte, denne tjukke ringpermen følger livene våre alle de årene. Og mange var jo stabile og med lenge. Og så var det noen som liksom kom og gikk og sånn. Men det var en stabil kjerne. Og vi var jo populære, det var veldig lett å få artikler. Vi fulgte jo veldig mye med på den gangen, så var det liksom ikke så mange bøker som kom, så mange filmer og så videre, forskningsrapporter, hovedoppgaver. Så vi kunne jo i en periode dekke liksom det meste. Og vi hadde veldig gode, mener jeg, folk som skrev til oss, og syntes det var fint å få ting på trykk i Løvetann. Så det var ikke lett, det var ikke altså vanskelig å be, og vanskelig å få stoff. Og gode fotografer som hele tiden sendte oss bilder og så videre. Men vi ble jo til slutt for proffe. Hvordan da? Nei, altså det ble jo høyere og høyere krav til kvalitet og på alt. Og gjøre alt dette sånn på frivillig basis. På slutten, liksom, før hver utgivelse, så var det kveld etter kveld og kanskje nattetimer. Så vi skjønte på en måte at vi kom ikke til å kunne greie på det nivået videre. Og da ble det bestemt at vi skulle legge ned blad, men vi skulle ha et sånn knallnummer på slutten, så vi skulle liksom gå av med flagget til topps og tenke at det er en tid for alt. Og så husker jeg ikke om vi hadde, liksom, hadde vi 20 000 igjen på kontoen som vi ga til LLH eller noe sånt da. Ja. Når var det ble lagt ned? Jeg lurer på om det er 2003. Ja. Så jeg har jo alle disse innbundt i bokhylla bak deg. Og det var vel også sånn at jeg hadde jo nærstående som var testet HIV-positiv, Dag Strand Nilsen. Jeg har jo en god venn av meg. Så det var vel i grunn litt med han og et par andre som jeg ble engasjert i dette da. Og vi var jo også med og lagde den der Henke-aksjonen, for så vidt. Jeg forteller om den. Ja, det var også, hva vil kalle Almedal, som mente at Dag Strand Nilsen og flere burde støtte Henke Hauge Karlsen, som har blitt oppsagt fra en sånn restaurant, var det Fredrikstad? Ja. Og så gikk vi sammen da flere representanter for fagforeningsarbeid i Oslo, Per Østvold og så videre, flere flinke folk da innenfor fagforeningsarbeid. Da representerte vel Dag Strand Nilsen de som var organisert på SAS-hotellet, Restaurantarbeiderforbundet eller hva noe det heter. Så vi lagde jo en aksjon og, med møtevirksomhet, foredrag og så videre og så videre, og fikk fagforeninger rundt omkring til å støtte. Og, så det var jo veldig proft opplegg, men det er jo takket være disse her helproffe fagforeningsfolkene, blant annet Per Østvold. Og så til slutt så endte det vel med at han vant i Høyesterett. Jeg husker ikke helt når Henke da døde, hvor lenge etter det var i Høyesterett han døde. Det husker jeg ikke nå, nei.
Og det var jo en aksjon som fikk ganske mye sånn politisk blest også. Og det arbeidet i helseutvalget var vel også... Jeg ble vel bedt om å søke jobb på helseutvalget da, av folk som satt i styret i helseutvalget. Og da var jo jeg den første lesbiske som kom inn i helseutvalget. Men det var sikkert fordi at jeg kanskje hadde den muligheten og hadde... Jeg var flink som organisasjonsmenneske og på annet vis. Så da var jeg informasjonssekretær der. Og jobbet sammen med Kjell-Erik Øye og Eivind Aase i dette sekretariatet. Og det var da forbundet var i Øvre Slottsgate, og da hadde vel forbundet kontorer i etasjen over, tror jeg. Ja. Og det var jo et kjempespennende arbeid sammen med helsemyndighetene, som bevilget penger. Og der tror jeg vi liksom for første gang fikk til den første lesbiske helsekonferansen, da, for eksempel. Så da begynte det sakte også at helsearbeidet også skulle være inkludert all helse, ikke bare HIV og AIDS.